President, jeg vil takke representantene fra Senterpartiet for å ta opp en viktig problemstilling. Høyre er opptatt av trafikksikkerhet, og det er gledelig å se den positive utviklingen med færre drepte og alvorlige skader i trafikken. Og spesielt gledelig er det at i 2019 så omkom det for første gang ingen barn i trafikken. Det som forslagstillerne tek opp gjelder planlegging og bygging av gang- og sykkelveier, der en søker å utarbeide mer fleksible standarder som tek omsyn til at det er ulik trafikkmengde og ulike behov i vårt landstrakte land. Et eksempel på det er fra min nabokommune Kviteseid i Telemark, som i mange år har arbeidet med å få til en gang- og sykkelvei langs Riksvei 41. Og kommunen er jo kommet med høringsinnspill i denne saken og understreker det behovet for fleksibilitet og fravik fra normer. President, det er slik at vegmyndighetene i dag kan fravike krav på sitt eget vegnett, men det kan virke som at de i liten grad blir gjort. Høyre er av den oppfatning at det kan være behov for å få bedre retningslinjer for hvordan dette kan gjøres. Høyre er opptatt av at den utnytter det handlingsrommet som ligger i lovverket for å bygge trafikksikre løsninger for våre mjuke trafikanter, og der en tek høgde for fleksibilitet slik at flest mulig kan få en trygg og heilårlig ferdsel langs gang- og sykkelveier. Når valget kan være en smalere gang- og sykkelvei eller ingen gang- og sykkelvei langs en mindre trafikert vei, da er svaret enkelt. Og da bør ikke lovverket være til hinder for å finne fleksible løsninger. Høyre er derfor tilfreds med at daværende statsråd Dale i sitt svarbrev til komiteen skriver at Samferdselsdepartementet allerede er i gang med en dialog med Statens vegvesen om å sette i gang et omfattende arbeid med å gå gjennom vegnormalene med mellom annet sikte på mer bruk av funksjonskrav. President, forventningene fra Høyre er derfor at dette blir fykt opp av nåværende statsråd Hareide, for dette er et veldig viktig område der en kan få til raskere utbygging av gang- og sykkelveier ut fra det faktiske behovet og styrke trafikksikkerheten til de mjuke trafikantene.